Vi var ikke i tvil. Stjernen stanset, og lyset fra den traff jorda. Og da visste vi at vi var framme. Og akkurat der fant vi også barnet. Barnet i krybben. Det var det barnet vi lette etter. Men en konge lignes på halmstrå i en krybbe, i en stall. Da jeg kom inn og fikk se barnet, så ble jeg grepet av høytid. Det var så stille og fredfylt. Det var som at det var noe mye større enn oss til stede. Noe hellig. Og da vi knelte og bydde fram gavene våre, så ble foreldrene hans ikke særlig overraska. Det var som at de var forberedt på at noe stort skulle skje. At dette barnet var spesielt. Min gave var myrra. Til legedom ved lidelser. Og alle mennesker har sine lidelser, men dette barnet, hva blir dets lidelse?